Go on there. Og til glede meg at tid hava tid til Luther til deg og at han hatt at tid hava nøkker evneskvalt om tjatten og viren i etla til som Luther endur fann, som Selbjørk sier. Og det godt å sette fokus og akkvært til noe verlig som vi trykker og akkvært sier skriften. Øysene om Guds krev og om Guds gave, etla lov og evangeliet. Og bare her å begynne av så kan jeg nevne at Øyblåster har finnet fra Hese Bøgen i Trygve, etter jeg vet på hvem jeg tror, Tjekk Carl Fredrik Wisslau, som en troarlærer, som omsettel føres. Og så ikke minst Carl Olof Rosenius, veiledning til fred, her han tås her om lov og evangeliet. Sera, gå på og vi kommer an det. Og så det sjølvande Luther, katekismus, som dagført, minne i ugave nå. Og så ikke minst skriften sjølv. Året. Ja. Vi færre bya øyne for enn. Gode Jesus, takk for det trygt år. Takk for det at året livande. Og vi bya om øysene at jeg her og nå og i dag må vise okken veien til sannløyken og til sæl. Herre, åpne til øysene dette store evne, alvor samme tøytninger med mykla evne for okken om tøyt krev og tøyna gav, lov og evangelie. Høyla i ande, ved til steder, opplatt skriftene, opplatt hjørtene. Ber båskapen inn. Amen. Om onkur heldur at hetta eitt størst evne, eitt flökt evne, så vil eg sia velkomin og i flotjen. Tui at vitere fløyre som halde at hetta eitt sera størst evne, og tog er det en stor avbjøring bare at her var en løt og til at kjøkken og gengar Guds krev og Guds gave, etla lovene og evangeliet. Og nå er det Luther vi tar tog er halte etla lærer hansere, og da kunne vi si at tar vi ta som Guds krev og Guds gave, etla lovene og evangeliet, så sier Luther det så grått, og i Luthers katekisme, da han sier at loven, etla Guds krev, lærer okkom hvert Guds høyla i vilje krever av okkom. Evangeliet lærer okkom hvert god av nøye hevor giv i okkom, og enn gjer for jeg frelsa saler okkara. Det sier Luther, da han skal skjere ut av papp hvert etter Gud sier i lovene og i evangelien. Og skulle vi skilje Guds året, så må vi skilje det som lov og evangeliet, eller som Guds krev og som Guds gave, tog at Gud taler begge i sånne kreve og i sånne gave, etla i lovene og i evangelien, og vi finner begge lovene og evangeliet i Gamla Testamentet og i Nya Testamentet. Iver årene kunne vi si at vi tar tåsa, men da vet jeg tåsa lov og evangeliet til tid til hodtøk som er vanlig undervis og i påtas, kanskje en Guds krev og gave, selv om det er mest det samme og Jesu fører. Så kunne vi sia iver årene at loven pojkar av meg og av te. Og sier hvert god krever. Tu skalt ikkje. Men evangeliet pojkar av Jesus. Og sier hvert Jesus hever gjørst. Og tog kunne sia som en tommefingerregel som vi pleier å sia det, at hvis nu året tåsar om te og med, eller til tøyen, så det ofta en lovar tekstur, og pojkar båskapen av Jesus, så det ofta en evangelietekstur. Om vi nu spyrja lovene og evangeliet, hvordan er det i frelstur, som jo en kjattnespurningur,
så kommer det at undre flere at loven sier åkt, og evangeliet sier noe annet. Og til det ikke tog jeg god tåser som en tvoi tungt til meg vår, som det har vært tid til. Men loven sier, vil du frelsast, så halt bøyene. Vær fullkommen, og du skal leve. Ja, hva sier Jesus ved røyke onkelingen? Ja, men halt bøyene, og du skal leve. Og det er det som loven sier, men evangeliet sier, av nøye til frelster for i åndsje, og det ikke tikkene takka, det Guds gave. Loven sier, halt med, og du skal leve. Lyd av Jesus, og du skal leve. Og du sørger vi at det pura kvar som vever, til frelse etter Guds lov og etter evangeliet. Og tog det så områdende at vi ikke blandet tingene sammen, så løsner at evangeliet ble lov og lov ble til evangeliet, men at det var både rett og satt og ikke blandet sammen, og det en stor avbjøving. Vi kan også nå ut en ære mynd og sige at loven ens og en rønke som gjør noen lyser mennesker. Og jeg har tåsa vi folk som har vært i røntgene, og de føltes ikke så sjuka, men de skulle kannast korsene. Og så fann røntgene ut av at de var helt alvorlige sjuka. Røntgene har avduka sjukene. Og det en høves oppgave til lovene, at avduka, at vi sjuk til deg, ja, til døm, til glæta. Det sier loven. Evangeliet sier at jeg laknen. Da diagnosen stilla, så helder laknen til, bort ved søgen av rankene, horen åpen, og i horen stender en krossfest og frelser, og sier, du sjukje, kom til moin. Kom og vidtje til mer. Jeg skal gjøre deg liv og halsen. Såleis kommer øysene lysa lovene og evangeliet som rønkan, som ikke grøyer, men avduka sjukene, og så evangeliet som laknen, som kommer vi høylevavn og tar grøvand vid kjernom. Ja, det ikke ofte vi høyre det sagt såleis, undervurst i hesen, og tog det nok så undrunnaverst for fløyre av oss. Men skulle vi ta som lovene, nå det sere størst evne, og tog meg i koppet det sent nyår, men i gamle testamentet var jo flere lover givnere gode som bærer våre til Israels folk, om prestabona og halkedomen og offringene og alt det der her, og høgtøyene, og der var jo bærer til Israels folk, og er det jo ikke galt andre langer. Og sinte offringene skulle jo enda ta Jesus offreist av Golgata. Øynafer fyrir allar. Og ta Jerusalem var lagt ur i øy og jötande blod spjatter, ta stegga jo allt til að lúfi upp, kunne vi sige. Men etikklauen, som til tutsjubóginu og ta dubulta kærlöksbói, ta galdandi öll mennesku til alla tugir. Ta som vi röpt etikklauen. Ta tutsjubóginu som Mósas kom nýr af fjallun og vi, og så dubbelt av kærløksbøye som Jesus utlegger ta i hins byrung fætti det større bøye i løvene. Og Jesus sier, du skal elska Herren goden av hjärsta sval og sinne og nasta tun som sjølvan til, og i hæsson bavon bavon hongur öll løven og profetene, sier Jesus. Løven som vid vanliga brukande er jo til tutsjubøyene, og ta dubbelt av kærløksbøye som jeg sier. Og loven Guds vilje til alle mennesker, til alle tøyer, sakter og i manna åren, til manna atene.
Det tutsje bøyene og ta dobbelt av kærlagsbøy Guds vilje, Guds gave vilje til alle mennesker, til alle tøyer, sagt ur i manna åren, hetta vil Gud, hetta skal du. Og i luthersko kyrkjen, eller sambart luthers, så jeg skal ikke komme øyne av det, men luthers tåsar om at loven hever trubruk, eller trutjar nusler, som Theodor Hansen omsetta, og loven er første bruk, jo den borgerlige loven, til jeg vil si at landsens lov vil kjipa tro vi til det som Gud sier, og vi Moses og Sinai. Til jeg vil si at rette kjipanen i landen bygger av de tøtje bøyene. Fyre er at det var skil og orden i landen, og refsa de som lovbrødre. Det første bruk. Anna bruk, det den oppælende, eller den pedagogiske nusslene av lovene, og det da at loven skal avduke syndene i tøynene og mine lov. Låter kaller vi den pedagogiske, den oppælende. Og enda målet jo at til tess at hver mor skal være teptor, og atler høymeren standa sikker for god, som det stender Rønnebrevn og tror i nøytjen. Vi lovene kommer kunnløy som sint, det vil si at ha god lyser av meg i i rankene, så sånn ikke jeg gvosse lengt mot lov fra Guds vilje. Og jeg sånn ikke jeg sint der. Jeg stand altså ikke mat. Og tog loven øsne en spegel, kunne vi si, som skal ea menneske til Kristus. Vi kom atter til det. Lovaren tria nusla, og det at vysa tøymon som øya fri vi god, som tryggva av Jesus, kvosse de skulle liva. Ikke fyrir at toknast gode, men tøy de toknast gode, øya Kristus, og spyrja god, kvosse skal de liva. Ta et kjemme lovaren og sier, ja, men du skal ikke være godere med. Du kan ikke misbruka navn herrens godstøyns, og så fram etter det. Som en velløying til løyve, ikke fyrir jeg taknes gode, men tøy jeg taknes gode. Og ikke til å tjene hånd. Til lovene tre jeg bruk. Men vi skulle særlig stekke ved lovene andre bruk, og det da vi loven skal si åkken at vi syndere. Syndere som tørva Guds høyer. Og her må vi minnes til at loven åkt vi god, og kan du ikke brøytast eller linkast. Ikke at flintur av loven skal færast, sier Jesus i evangelien. Og du kan god slett ikke slæka av og på sitt krev, eller djeva rabatt du nu tilfære i åkken så vanlig. Nei, loven sier, halt med og du skal liva, heldur du ikke med, så dorst du. Så dorst du. Vi kvart høyre i mennesker sier, altså, jeg røyner så godt som jeg kan, at halta Guds bo, og så kan jeg ikke mer. Gud kan ikke krevja til å gjørlig av meg. Det just det. Loven krever. Loven krever halt med til punkt og prikkar, så skal du liva. Heldur du ikke med så dårst du. Vi er sige at det gjør det så godt som det kan, som er god ber i ved restene, så teker man krever ur loven, brotten ur loven. Og misnøyde loven. Og det var det Paulus gjør, han sier, løp gjerne for åtta lov. Og det var det bra. Og tui gongi det ikkje at jeg sier at jeg gjør det så godt som jeg kan, og som er god bare ber i ved restene. Og nå tåser vi om lovene, minst til, loven tåser slett ikke om fyrigjøving, slett ikke om nøye, slett ikke om blåe. Loven tåser halt med, og du skal liva, heldet du ikkje med dårst. Nå tåser vi bare lov. Vi skal komme til evangeliet 17. Og loven sier til at banna var verit han som ikke heldur i gild i åren og i hese lov, så at han gjer etter tøymon.
Det vil si at loven sier at halt med kvønn det, kvønn tøyma, kvønn minutt, kvønn sekund ut under løyve. Etla du sikker til deg. Halt med alt og alla stedet. Loven sier tog at om ein kvar heldur alla launa men snavar í einu lúti tóra von sekur í öllum og tíð hér sum Jakob segir og í sunna brava kapítil 2 undir tuchu. Fyrir skilji hetta rætt mó við søkja at launa ætt við gott, hon lúka heila sum gott og hon krevur fullkomu lúka. Sinta frúi lúta leis mennesku fyrir at sjá tú kanst lifa. Sambart launa vi nu sier vi teka fyrsta bå som ljauar, tu skalt elska herran kotun av öllun hjärstatun, av allar svaltun og av öllun hovatun. Så lais i fyrsta bå. Og så krever lauen hetta. Lauen krever allan te vi sinna läge, huxan, instjun og vilja. Tu skalt öttast og elska god fram om allt. Og allt og allast han luta av han. Du måste inte vara lojka själv för god, men liva samma vid honom, huxa om han, vira ära loja han, vi glädje, tacksam, undran och allt. Du ska allt göra det som god byr till om vid lojtne, glädje och tacksam. God ska vara tun gripor, tun höjor, tun gåva, tun glädje, tun ädna, tun sälat. God ska oja allan tun kärlek, allan tun hova, allan tun alsk, allan tun tråa. Tunna tråan. Och ger han inte det här, så är du säker. Så är det säker för första boj. Och först händer mat här. Ungen. Ungen. Och ett annat bo som är östnö. Vi kommer att allt i och till satta bo. Och här ständer du måste inte driva hår. Och om nu en inte hever sjank är vi en kvinna är en var gifter eller vi en ärar kvinna och att andra man är gifter har vi så helt det satta på. Man kan säga och i ytra kanske. Rent fysiskt har du kanske helt det satta på. Hvis du inte hever sjank vi en kvinna är en var gifter eller vi en ärar kvinna och att du är gifter. Men hever du just det av kärlek att det gods. Då Jesus tolkar satta på i fjallatälne så faktiskt styrker han om satta på. Han säger, men kvart han och lytor ett kvinno vid gintar hova hevor lång och driv i hår vid henne och hjärsta synen. Kvart helt det så satta på ongen, ongen, ongen. Loven krever ikke bare høyla i handlingar at i halte tjona lær i høylagt. Det vil si at det ikke sangbun røkken arne giftest, og ikke attan av i øren konen attan er gifter, til det som Gud sier. Men satta bo krever at sinne, at høylen, at hjärsta er så opptidig av gode at det ikke gyrnest æra kvinner og æra menn, at det ikke hukse synd satta på, synd vi satta på. Så loven krever fullkomeløg. Loven krever lojtaleis menneske, syndafrui menneske, og her ånden avslagter. Hvert hendte nu. Nu hendte det her at vi standa og i ljøse av de høyleie, rettvise, vannlete gode. Og suttje at okkara liv fjøringar bostur fra de kreve som loven setter okk. Og til just det som loven skal gjøre. Hun skal knuse tøyne mot stoltløyga, okkara hukmø, okkara sjølvrettvise og egen vild, og syna at vi og syndare som alls ikke standa mat for det gode. Alls ikke. Alls ikke. Ikke øynde og i okkara løyve.
Lauen skal knuse okkur så at vi sier at jeg elsker ikke god av hjärsta, sval og sinn. Jeg elsker ikke nasta mig som sjálvansi. Jeg en fullkomliga, hjálparleisur, vönleisur, dolkavur og glætavur sindari og i Guds høylaja rættvísa eiga. Ontsi mennesk rættvíst, tog at öll hefa synda, öll fattas Guds høyur, öll mangla til rættvísa som lauin krefur fyrir at lofa þetta innáttur i Guds nærveru. Og tog må vi sia til som Paulus sier i Rámarbrennan kapitel 6, 23, han sier at han løn som syndin gefur deg. Tui dodja vid som fylltja av, som pregv om at vidre syndarar som ikkje standa mat fyrir lauen. Tui lauen sigur, halt med og du skal liva. Men heldur ikkje med så dorsk du. Tui dodja vid, rent fysiskt oisn, som pregv om at vid ikkje standa mat fyrir gode. Og tui skal lauen boast og sunnum rættvísa krefi, sunnum høylega krefi, fyrir at avduka Guds lengt av loj, lúv okkar frá Guds høylega vilja vi okkur. Hvað hendur ta? Ta hendur ta som Paulus sýr i Rámarbrennan kapitel 3, ørndi 19, tui eftir við vita at allt ta som lauen sýr, ta talar hon til torra som en underlåne til tess at kvör mor skal vera teptor og allur heimurin standa sekur fyrir gode. Vi te at ondje hold veri rattfustjörst av lovargjerningu. Ta i suttje uppmalajant han heulaja god og sutt rattfusa krav som han seti mer, så suttje uljósi hansara at i höstje slett ikkje seman vi gode. Jeg kan slett ikke komme i Guds nærvære, så som du og jeg og i åkken selv, og du god er høylaver, hviter og vannhøyla. Han bor i ljøsten og hvit bygg ved myskren, han er rattviser du og jeg og rattvis. Det det loven skal avduka. Og jeg må ikke knuse åkere hjørste og skapa en hunger, en tosta etter firegjøving, etter nøye. Etter miskun. Og til just det som evangeliet kommer vi, da loven har gjort som gjerning, da røntgen og stilla diagnosene, så flyter vi fra røntgen inn til laknen, og laknen vidger sjuklingen. Hva sier Jeremia? Vøy mer er bedre ikkje bo i bøy, er jeg med vår vi øvrøyne vare. Hva sa han? Han sa Guds stort, Guds høyla løyka, og ljøs noen av sin og sindige løyv. Etter av at han vær sindare, og til her til løven øysene skal få av til og med, så at vi sier vøy mer. Til ute vi mer, jeg bedre ikkje bo i bøy, jeg stand ikkje mat for gode. Ta det hungeren, langselen, etter firegjeving, føyest i manna gjørst. Vi stegger her. Ta vi tråla i standa anlitt til anlitts vid Guds krav, så blir det ytla til passar. Slå egen i nyer, tog vi kjenne okon sek. Og det som sagt, just det som enda maler vi lovene, skal avduka at vi er syndere. Men om vi satt og ammen her og ikke må være sida, så var vi dverenlige ytterstøtt. Men det møyra at sida. God hev og lov. Og nå skal vi komme til evangeliet, og i stortet røyne at sida hva evangeliet og evangeliet merker gau tøyendir. Og orri Jesus og teg gau tøyendirne Gud hefur sendt ut i haumen. Og vi kunne samarbeida det mittel annars sjálft om det alls ikkje er lukka størst som teg David vann av Goliat. Det fyrir som eldur at han store Goliat var drypen. Det var eit evangelium fyrir Israels folk. Att Goliat, han store höttande kämpan, var drypen.
Te gau tujindini eru. Et som Paulus sier i Rømmerbrevet 8, tror jeg, tog jeg te som vær omøvelig tjallauene, og te er at gjere okkun til te høylstopt og fullkomne og lydaleis og menneske som hun krever av okkun. Te megna i lauen ikkje, tog at hun måttleis av holden. Te gjørte god. Vi te at han sendte sin egna son og lydja av syndi hun holde, og fyre syndarinnar skuld. Vi øren åren. Lauen vi sunne kreve, rønte og røyner at gjere okkon til te lydaleis og fullkomne menneskene som standa mat fyre gode. Men det megnar hun ikkje. Og tog jo ødlu jokken sjølvun fortapt. Tog vi stand ikkje mat fyrir Guds høylaløyga. Men det som lauen ikkje megnar er gjer okkun til, det gjør det god sjølvur da han sendte Jesus inn i høymen. Tog jeg det som var omøvelig kja lauene, og tog at hun var måttleis av holdenen, det gjør det god, vi til at han sendte sin egna son, og lydde av synd i hun holde, og fyre syndaren er skuld. Det vil vi øren åren sige, at ta i vid fallende mennesker ikke standa mat fyre gode, og tog ikke noe heim atur i paradis, så la som vi i oss sjølven, måtte god skapa, etla koma vi øynen øren, menneske som stendde mat fyrir lovene. Og tog kun vi sige det at evangeliet alltid en båskaper om Jesus. Og hvor var Jesus? Nå skal vi holde stått hittje på hvor Jesus var, og hvor han var han som han var. Og til løsneget at vi er grøy i det her, til etter skilje vi ikke, hvis man skal tåre sige det, så skilje det, kvossi god frelst i heimen og bjerga i okkun ur til vannlokk vi var kommet i. Holt stort vi suttja Jesus var sonur Maria, samstundes sonur Guds. Jesus var føddur av kvinnu, av mai, som et undur, det er slett ikke bedre til, at det er mai gjerst vi bad. Men Jesus nøtti òsne fløyre fyrir åri menneskesånen om seg sjálva. Og til det gott høyte, til pregvar, at skulde Jesus omboa okkon i fyrir gode, så måtte han bliva som øyn av okkon. Og tog måtte Jesus, sånne gods, bliva en menneske som to og er. Og tog, sier Paulus, at han var føddur under lov, til tess at han kunde kjeipa til leis som vore under loven. Og det var det vidt. Og vi kunne sige, holdt stått om kvosse var Jesus? Jo, Jesus levde et lydalest rønt fullkom i høylagt liv. Han elskar jo god av hjärsta, sval og sinne, kvann det, kvann tøyma, kvann minutt, kvann sekund i sin liv, og alt sitt liv. Han levde sambarst Guds lov alltid og allastan. Allt som han segi og gjörde, det var sprotti av en fullkomne kærlaga til fægirinn og en fullkomne kærlaga til sin medmenneske. Han øynasta menneske som hefur liva av fald, som hefur uppfyllt lovena til punkt og prikka. Og tog kom til Jesus færre bøgnløys og åttan om deia og grøv høymattor til fægeren og sett seg ved fægersens høyre hånd og sagt fæger, nu det i attor her tjadar. Men så var vi ikke bjargai. Så var vi ikke bjargai. Og tog kom til å spyrja, hvert gjør det Jesus fyre at åpna vegen attor til paradis som god stångte vekna syndene, kunne vi sige. Jo,
Vid endurtekka at Jesus livde til fullkomna, sækleisa, lydaleisa, løyve, som lauen krevur øysin av tær og mer. Og tog skulde Jesus slett ikke døy. Lauen sier, halt med og du skal liva. Og hva gjør det Jesus? Han held lauena. Og tog sier Jesus, det veveren sannløyken og løyve? Det løyve? Jeg har retten til løyve. Øysen er rett til løyve. Høyma til færen og til de høylige rettvis av gode. Tog løyka røyner og rettviser som færen. Og tog heie Jesus løyvsrett. Jeg vet ikke om det godt forestår, eller vana litt, jeg vet ikke, men han retten til løyve, tog han levde sambart Guds lov. Det som hender ved Jesus, det det at Jesus gonger inn under okkara kår, og blivur som øyn av okkar. Og tog måtte Jesus føast av kvinnen. Tui han skulle umboa okkum i fyrir Gud. Og tui du ikke si at Jesus var et super menneske, et løtt iver menneske. Han var et vanligt menneske. Han var mauer, han måtte sova, han måtte eta, han måtte kvila seg, han var sorgarbunden. Samstundes grødde han til sjuk og vakte upp deg, tjekka vattnet. Han var sonur Marie, han var menneskesonur, han var sonur Guds. Han Guds mått. Bæg tingene må til. Og evangeliet kommer så tydelig fram til Paulus med til Anna sier at han som ikke visste om synd til Jesus var av gode gjørter til største syndere av folk. Du har god i høa himne leie alla heimsins synd og han som onka synd hei gjørst. Han som var røyne blå gjørtur av røyne, han som var rattvus blå gjørtur av rattvus. Ja, Jesus blå ått vi okkara synd, men høyast her var han syndafrujur sjolvur. Og så sier Ori, jeg langt og nevnt av flere før, at lønnsyndaren deg. Men åren Jesus døye vegna heimsins synd, så suttja vidt at Gud sier oss i Gamla Testamentet at åttan uthedling av blå, fast ikkje fyrigjeving fyrir synder. Og tog suttja vidt at synda offringan i Gamla Testamentet her lombe og gøyd etla seie var offra og blåe strøyt om man har sottmala låtje, sottmala ørskjene, hvert laner ui her, her lå og lovart halvenar nere ui. Og loven sier halt med og du skal liva, heldet ikkje med dårstu. Og i stedet for jeg følte døye, så døye et lamp, og i stedet for jeg blåe strøyt av låtje, nu har du finnst tutt loven. Du krever blå. Ja. Og så suttja vi at hesen luta leise Jesus, som Gud gav heimen til frelse. Ta Johannes døyparen stend vi anna Jordan og sier, «Søy Guds lampe som ber sind heimsins». Her kommer en unge verker med og gengande på en tredje år, og Johannes sier, «Hikk, et lamp?» «Hallo?» Hatt snakka lamp? Jo, hatt det Guds lamp. Hatt det Guds lamp? Hatt det han som skal frelse høymen? Hatt det han luta leise som skal gjerast til synd? Nu skal rokningen fyrir alla høymsens synd gjaldast. Og Gud hefur sendt sonen i høymen, han skal gjalda rokningen av vi søgnon luta leise høylaia. Blåe, søg Guds lamp som ber synd heimsins, og så hekk Jesus mittel himmel og gjør, og blødde, banning Guds kom nyr av han, okkun til friar kom refsingen nyr av han, og ur sjaron hans fingo vid holdsebåt,
sier Jesaja 600 år enn Jesus kom. Og så døye Jesus som største syndare som hev gynnti av fald. Hauast han onga synda i gjørst sjálfur. Så måtte han smakka deian, han måtte luja deian, hauast han vær luive. Men han gjørde det fire til og med, fire av søvna alla synd heimsins og teka deians brodd og vald fra deian, teka valde fra deian og satan. Den som syndar skal dodja, men den som helde lovene skal liva. Og Jesus vær åttan synd sjálv. Tui kunde deien ikkje halda Jesus, det stende flore fra god rosti han opptriade. Deien hei ikkje krevo på Jesus som han hever opp at hei og med, tui vidro syndar er. Jesus hei onga synd, men vær gjördur til synd. Han røys opp tria det. Og her stender et sera godt år i Ramarabrand 4-25 som er mengen løyde etter til. Her sier Paulus om Jesus, han som fyrir mistgjerer okkara vær oppgiven, og fyrir rattvustgjering okkara vær vaktor opp fra deg. Det er merke at Jesus blei neldur til krossen, blei hansara rann som løyse gjald fyrir alla sin tøymsins. Toi at Jesu godsona blei, det er rannsar fra allare sin. Og nu kan Gud vøyta menneske og fyrirgjeving, toi sottar gjer er gjald. Lutalast blau hefur runni oinafer fyrir allar, nú kan Gud sia syndir tuinar erdar fyrirgifnar, ta ui tu jottar syndunar fyrir honum, og tu skriva Johannes, om vi jottar syndun okkara, så han trofast og rattvusur, så at han fyrirgifur okkom syndunar, og rönsar okkom fra allar i auratvusi. Ta kan Gud gera, tu Jesu blau hefur runni, som løser gjald fyrir syndunar. Og ikkje nok med tøy. Jesus er røster opp fra deion okkon til rattvusgjeringar. Til han vil sija, nu hefur åkt menneska liva a gjør som hefur oppfyllt launa og som tøy toknast gode og kan vera saman vi gode. Ja? Jesus var menneske, det menneske som nu tror av Jesus, er dopt til at høyre hånd og til, tror av han og lever i samband med han, det menneske fær tilrokna Jesu rattvisa liv. Så løsner er Gud ikke langt roknar ved tøyne rattvise, tøy du trost av Kristus, men han ser Jesus og i tøyt sted. Og det er det underfulle vet du, Jesaja sier, han svøyper med og rattlætes skytjo. Han som nu er sikker til deg under lovene og føler seg ordentlig fordømt han, til rønkene og stittler diagnosene, du er sjukker til deg, ja til glæta. Men samstundes høyre at vi søgne av er laknen, han stender i horen og sier, kom i hier til møyne alt hit som arbeid i gang og det tung om byren, og jeg vil vøyta tikk om kvile. Du sjukje kom til møyne, jeg har vi høyleva, jeg har vi grøvende hendur, jeg kan fyrirkjeva, jeg kan letja, togne synda svar. Ta det under i hendur, at menneske geng i rom fra deia til løyve, til vera, fra at vera seg til deia, vera rattvus gjørt vid tryggva Kristus, vera rønsa og Jesu blaue, og få at tilrokna Jesu rattvusa løyv. Så leis ta i goda høa himne, ser han som trura Kristus, så ser han Jesus, og ikkje te og med. Så ser han Jesu fullkomna liv og ikkje tøyt mot syndiga liv.
Og så sier Paulus, så han nå ånden for døming for han som ui Kristi Jesus. Så Jesus fullkommen, han lydde leiser, han oppfyllte lovene, han gjør det til å uttutte det og imot det. Og tror du at Kristus først du tilrokne alt det som Jesus øyer og stendte fire? Nei, for det stiller vi først ned og sier, altså, kan det virkelig passe? Det sagt at jeg stande røyner og elskeligere og verdt til paradis? Og i Kristi for gode? Ja. Ja, sier året. Ja. Trost du av Jesus, så du lykke røyner og rettvis og lykkeleise for gode som Jesus selv. Du tar vel ikke spørst etter tøyne rettvis, du har spørst etter Jesus rettvis. Og hun alltid høyla og alltid lykkeleise. Allt du fullkommen. Og du i Kristi, så du rett hvor stjørter av trygg, og øyer fri ved god, du stender i Guds nøye, du kvøler i Guds kærløyga, du lever i Guds gøsk og i Guds inte, du Jesus er din frelsare, han stender mat for gode. Hør da, hør da, hør da, hør da, hør da, hør da, du ble elsket av gode vegna Jesus. Ja, at Jesus veveren, sannløyken og løyve, ånden kommer til fægeren åttan vi hånden. Det evangeliet. Og til det Jesus det har vi spørst etter, ta og det har vi spørst etter hverstående mat for det gode, til bæra Jesus, øyne Jesus. Og til ønske Jesus at være tutt ått og alt. Han som tog gøy med det tja. Kvöler ui, liver ui. Og hans rættvis avbrøytande. Om du hever en kjeljan der, og føler du synda i nægt og dumpa i hæsson og hæsson, så Jesus lyka røyner korsene ui tutsdia fyrir god i òsne tande. Og en annan der, at du følte at, ui, det lukka is mot kristenløy. Òsne tande Jesus tun konstanta rættvis fyrir fægir. Så løsne at ikke svinga atter og fram. Kjenslene kunne svinga, men han som bitje og han som mye rettvis i Jesus, han alltid den samme, alltid fullkommen, alltid røyner og lydaleiser. Og tog sier året, tog av nøy de frelste ved trygg, og det ikke til kunne takke, det Guds gave. Ikke av gjerning og for ånden skal røse seg. Og nå det evangeliet ljøver, kom til Jesus. Han stender mat. Han vil være din frelsare. Han har galtet dine synder. Han stender mat i for god og i tutt sted. Nå bjøver han til tøyne, søyne rettvise. Søyn kærlek. Tøy sier Jesus, kom i hier til min ødl. Ødl. Alt her tørver øye og det vil jeg gjøre at jeg tar det kjemme til min. Og det nok for det? Rydselig er nok. Hør da, Jesus frelsaren. Du at Kristus enden av lovene til rettvise for kvant han som tror. Kristus enden av til rettvise som krävst vi att tacknas gode. Jesus min rättvise för färgerna. Och då är det hetta året som ska utlockara folk. Jesus ständer mat. Jesus frälsaren. Jesus väveren. Jesus tät här törvar. Och han vill hitta det. Han älskar det. Han löjtar efter det här. Ja, han han gav i hyren som får ut att löjta efter du bostövelsta. Og til underfotle hender, ta i året om Jesus ljøver, så skapar året om Jesus trygg av Jesus. Då vi mekkene ikke selv ved å trygg av Jesus. Og låt her sier det også i sin fragrøn til ære troagrøn, at jeg trygg ved at jeg ikke av egne måte kan trygg av Kristus Herre, men etter å komme til hans herre, men jeg vil kattle over vi årene når vi andre noen til hans herre.
God må djeva mer trunna vi høyla og anta kjøkken året. Etla kom i ikkje til trygg. Og sin hetta vil Jesus gjøre. Tog jeg skammest ikkje vi glede i bådskapen, sier Paulus, til at han Guds kraft til frelse og fyrir kvønt han som tror, bæg fyrir jøta fyrst og søgjan fyrir grikka. Og så til søgnast bæra stort nevna munen av hva loven sier og hva evangeliet sier. Vi kan si at loven sier to, evangeliet sier Jesus. Loven sier halt bøyene og du skal liva, helder du ikke med så dårst du. Det mekner vi ikke. Evangeliet sier Jesus helt bøyene fire til. Lyda han. Loven sier vi fullkommen. Evangeliet sier Jesus fullkommen og tog sted. Har jeg det munnen? Loven sier halt med at du skal liva. Evangeliet sier vi lyda av Jesus og du ævert liv til han etter ævige liv. Loven sier at han som synder skal dodja. Evangeliet sier, Jesus døye fyrir syndarar, og her vi øya tar evigt liv. Loven sier, alt fyrir alt. Ja, evangeliet sier, alt fyrir ond. Alt fyrir alt, og alt fyrir ond. Loven virkar synda iran og at mennesker skulle gengå i seg sjálvan og jotta sina synder. Jesus vøyte fyrir djeving fyrir synder, nøye miskun. Loven boar døm, deia og glætan til teg som ikkje standa mat fyrir lovene. Evangeliet boar frelso, loiv, fri, glæje, sæl og til sust paradis. Loven sier, to fast som du er oppebåre, til logikker, vi får altså vidt oppebåre, og du sier året at lønnsynderen i deg. To fast som du er oppebåre. Evangeliet sier, to fast det som du ikke hever oppebåre. Vi har kommet til Jesus, fast og til som Jesus øyer. Og til her var vi ikke oppe på det, men vi får det, utkjøpest for ånd. Det er så veldig og så størst, at det er evangeliet som er Jesus. Han øyer alt der tørvar, kom til hans herre, og du stender, røyner og rattviser fyrir god. Ikke fyrir deg selv, ikke fyrir hinnom, men fyrir god og til nok. Rattviskjørt av trygg, heva vi til fri vi god vi har råkere, Jesus Krist. God hjelpet her og mer til det. Amen. Jeg takk og bia. Gode Jesus, takk fyrir tøyt år til åkere her i det. Signa til bådskapen og ber han inn i hjørst og åkker. Jeg tok at du syndene i åkker av løyve og hjelp åkken at gjøtta syndene og komme til tøyen og bløve rønsa i tøyen og bløve. Så løsne to Jesus verur åkker av rettvis. Jeg åkker av løyve, åkker av gøyve. Og vi tek under ved sangeren og sier, «Moin Jesus lært mot hjørsta for, og en slukan hovet her, ert natt og det to vera må, er omissande tja mer. Amen.»